Det 15 år siden Moss sist var på Ullevål og vant cupfinalen. La oss nå se hvordan Moss kommet til dagens semifinale. Moss hadde besøk av Eik Tønsberg i tredje runde. Hans-Erik Ramberg legger inn. Karsten Johansen sørger for 1-0. Raimond Kvisvik spiller semifinale for Brann senere i dag. Her legger han opp til Moss sitt andre mål. Karsten Johansen igjen sist på ballen. Moss vinner 2-0. Moss slet lenge mot HamKam på Briskeby i fjerde runde. Først i ekstraomgangene fikk Moss seiersmålet. Hans-Erik Ramberg sender Moss til kvartfinalen. Der var Bodø-Glimt gjester på Melløs. Dagfinn Enely starter dette flotte angrepet og avslutter med stil 1-0 til Moss. Så spiller Glimt-keeper Klas Guttulsrød hovedrollen. Han roter det ordentlig til for seg selv. Corneren slår han rett i eget mål og 2-0 til Moss. Bodø-Glimt reduserte ved Arild Berg, men Moss vinner 2-1 og i semifinalen for første gang siden 1994.